Panelet presenteres av Akademiet og Blush. Det er snart siste uka i Perra Hotel, og nå skjer det ting, Morten. Nå skjer det ting. Nå har Mathias klikket på venninna vår, Eileen, og da blir jo vi provosert. Because we love her. Jeg elsker det. Du satt nettopp grein til Morten. Du ga meg ditt fuckings ord! Jeg gidder ikke mer. Eileen kommer inn med sin siste mulighet for å komme seg inn på hotellet, hvor hun da skal prøve å bytte plass med en person. Jeg går opp til henne sammen med Amalie og sier, lover du at dette ikke kommer til å gå ut over Amalie? Hun sier, ja, jeg lover. Men jeg kan i hvert fall med hånden på hjertet garantere at det blir ikke det, liksom. Nei. Så nå gir du ditt ord, da. Ja. Og så viser det seg at Eileen da prøvde å få ut Amalie. Jeg hadde jo på en måte ikke noe annet valg enn å lyve da. Når de spør meg, kan du love at ikke det her går ut over meg og Amalie? Så kan ikke jeg si, nei, det vet jeg ikke om jeg kan love, for at da ryker jo jeg. Men vet du, Eileen, du skal være, du skal være jævlig forsiktig med hva du sier nå. Ja, du, ga meg ditt ord! Det svartner helt for meg, og alt som kommer ut av munnen hennes bare bygger opp en stor storm. Om jeg ikke stolte på deg før, så stoler jeg i hvert fall ikke på deg nå, og du kan dritte langt i at jeg tror på et jævla ord av hva som kommer ut av munnen din. Alle vet at du prater bare bullshit. Det gir jeg ikke mer. Mathias blir jo veldig sint, men jeg er jo ikke akkurat så jævlig charmerende der jeg sitter ærlig, liksom. Så jeg trenger å bli jekka litt ned, så jeg tar den der også. Da vet vi hvor vi har Eileen. Hun er en falsk kjerring. Hvordan er stemningen med Eileen i dag? Det er ikke noe annet enn god stemning med Eileen. Hun er en fantastisk jente, og jeg skjønner at hun måtte gjøre som hun gjorde. Jeg og Mathias er gode venner, det er bare god stemning. Heldigvis, herregud. Eileen, vi lever bare for du har så krøll på headsetet ditt. Så, Eileen, faen meg for en legende. Jeg hadde jo på en måte ikke noe annet valg enn å lyve da. Da hadde jo jeg røke. Jeg kan jo ikke si det. Jeg får en følelse at du bare har så kontroll på det på en måte. At det ikke er noe sånn der, jeg føler jo ikke noe braut nå. Jeg bare sånn der, jeg hadde ikke noe annet valg enn å lyve. Men jeg er så glad i at jeg merker når Mathias da skriver på, jeg skriker skjæring. Skjæring. Så tenker jeg, hørt. Det klarer jo faen ikke å prate. Altså, det er ikke, altså til og med skjæring. Ja, men det er visst nok jeg har lest Sesta, alltid bare sånn, skal vi ha kjøtt i middag? Så blir jeg sånn, takk! Vi skal ha kjøtt, ja, men, sa du da. Når jeg går sånn her opp i ansiktet, kjøtt! Å, faen, hva dramatisk er Mathias her da. Du ga meg ditt ord! Ja, men med beina, ditt ord!